Vinteren tvers over. Og så I midten den festet, og så har vi seil. Begge to rigget opp. Ja, vi kjører nå fra Eva Liv Island til en annen liten øy som, hva heter den igjen? Adeliøya. Adeliøya, som Nansen har døpt. Det der han gikk inn på breen. Bare suser vi forbi.